Hei, nå skal vi rådgivere fra Eiker fortelle litt om hvilke ulike tilbud vi på Eiker videregående skole gir. Jeg heter Bente. Jeg heter Jan. Og jeg heter Tone. Eiker videregående skole er en liten eller middels stor skole til å være videregående skole. Vi har ca. 420 elever. De fleste går på studiespesialiserende, og så har vi salg, service og reiseliv, og så har vi en liten klasse med tilpasset opplæring. I dag så er det studiespesialiserende og salg, service og reiseliv vi vil fortelle dere om. Studiespesialisering, det er inngangsbilletten til å studere på høyskoler og universitet. Og det er noe som er nødvendig hvis du for eksempel vil bli lærer, eller sykepleier, eller lege, pilot, farmasøyt, advokat og hundrevis av andre yrker. Hvis du velger studiespesialiserende, så vil du på VG1 få følgende fag. Og da er alle fag felles. Du får norsk, engelsk, naturfag, geografi, samfunnsfag og kroppsøving. Når det gjelder matematikk, så kan du da velge om du velger 1P eller 1T. Det vil det bli sagt litt om senere. Så kan du velge annet fremmedspråk, eller du må velge annet fremmedspråk, og da hos oss kan du velge enten tysk eller spansk, nivå 1 eller nivå 2. Og det er viktig å understreke at selv om du har hatt for eksempel tysk på ungdomsskolen, og finner ut at du er litt lei av tysk, eller synes tysk er vanskelig, så er det mulighet å velge spansk nivå 1, og fortsatt bare ha det på nivå, men ha det bare i 2 år her hos oss. Og så er det også muligheten til å velge toppidrett fotball på VG1. Det blir da 5 timer utenom de 30 timene man allerede skal ha. Og dette er da et tilbud i samarbeid med Mjøndalen fotball, altså MIF fotball. Så her har man da en mulighet til å kunne trene og utvikle seg i skoletida. Valg av matematikk er alltid litt vanskelig for mange elever, og her skal Lisa Maria veldig fortelle litt om det. Lisa, du har valgt 1T i matematikk. Hvorfor gjorde du det? Jeg har valgt 1T fordi jeg har lyst til å bli lege, og når man ønsker å bli lege så trenger man, og det krever at man har valgt den type matten, rett og slett. Alvilde, du er også ganske god i matte, men du valgte 1P. Ja, jeg valgte 1P fordi at det krever ikke 1T for å bli jordmor, som er det jeg har tenkt å bli da. Og da tenker jeg at jeg har ikke tenkt å bruke unødvendig mye tid og ressurser på å mestre T-matte, når jeg kan ha det ganske fint på P-matte. Husker du hva dere fikk beskjed om fra oss lærerne her på skolen, om hva slags karakter dere burde ha for å ha T-matte for eksempel, Alvilde? Ja, man burde ha i hvert fall 4 for å gå inn på T. Og selv om man da har 4, så er det veldig så viktig at man er motivert og har lyst til å drive med T-matte, for det er krevende, men så lenge man er motivert og har lyst, så kan man faktisk få det til. Hvis du går studiespesialiserende utdanningsprogram, så vil du også gå et VG2 og et VG3, og der kan du velge mellom 2 programområder. Realfag, språk, samfunnsfag og økonomi. Og her er det ganske mange fag du velger selv, og her er våre programfag. Etter 3 år med studiespesialisering så får man det som kalles for generell studiekompetanse, som da gir muligheten for inntak til de fleste høyskoler og universitet. Det er jo noen studier som krever fordypning innenfor realfag, og klart det er noe vi prater veldig mye med elevene når de er elever her.
På Eiker så har vi i over 20 år hatt elevutveksling med skoler i både Tyskland, Frankrike og Spania. Da er det sånn at vi VG2 får tilbud om å være med på utveksling for en uke i for eksempel Tyskland. Da er alt til nå vært gratis. Det eneste det krever er at man tar igjen gjenvisitt selv når de kommer på visitt hos oss. Da lærer man jo kulturen å kjenne, og man lærer virkelig språk i dagliglivet. Vi har også salg, service og reiseliv, og ved å gå salg, service og reiseliv så kan du bli reiselivsmedarbeider eller salgsmedarbeider. Du kan bli administrasjonskoordinator, det er altså en som jobber på kontor stort sett, eller sikkerhetsmedarbeider. På VG1 så har vi 23 timer programfag, som da er forretningsdrift, kultur og samhandling, markedsføring og innovasjon, og IF. Så har vi fellesfag 12 timer, det er matematikk, engelsk, naturfag og kroppsøving. Når man går yrkesfag så fører det til at man når man er ferdig kan få fagbrev eller yrkeskompetanse. Det er normalt å gå 2 år på skole og 2 år som lærling i bedrift, men i noen tilfeller så kan man gå 3 år på skole. Det er også mulighet for å ta påbygd generell studiekompetanse etter å ha gått yrkesvei, men vi anbefaler alle å ta et fagbrev før du eventuelt tar påbygg. Da skal vi høre litt fra Selma og Madeleine, som skal si litt om hvordan de synes overgangen fra ungdomsskole til videregående skole har vært. Jeg vet ikke hvem av dere som vil begynne. Du begynner, Selma. I enkelte fag så har overgangen vært vanskelig, det skal vi være ærlig å innrømme. Men generelt så har det gått veldig fint for at vi har veldig gode lærere på Eiker. Og det at vi har fått et skjema for et helt halvår med hvilke uker vi har prøver i, så gjør det at vi selv på en måte kan lage en mye bedre struktur da, i hvordan vi skal jobbe. Så flott. Det er jo litt forskjellig fra person til person hvordan det kommer deg til skolen da. Men jeg bor jo i Vestkysten, og jeg tar enten tog eller så tar jeg buss, og det funker egentlig veldig fint å komme seg hit. Det er sentralt, det er butikker og ja, god kantine. Veldig. Sånn kantinedammer. Bra. Vi trives. Ja. Hvordan synes dere overgangen i forhold til skoledagene? Er de lenger her på Eiker enn på ungdomsskolen? Skoledagene er jo lengre. Men det at timen på en måte er lengre, og vi jobber kanskje litt mer i timene, litt mer selvstendig, gjør at ting kanskje ikke har til føles så lenge, da. Og så er det jo dager vi slutter 5:30. Eller starter 10. Ja. Så det er jo forskjellig, da. Du starter jo ikke 8:15 og slutter 4:30 hver eneste dag i uka, liksom. Nei. Det gjør man ikke. Hvordan var første dagen dere kom på skolen? Det var skummel. Var det skummel? Men det var også veldig spennende. Ja. Lærerne hadde et veldig godt, en god plan om på en måte hvordan vi skulle bli litt kjent, og så jeg synes egentlig det gikk veldig fint. Ja, vi satt jo ute på sånne stoler, og så ble vi ropt opp i klassen, og så ble vi ført opp til klasserommet vårt. Og det var jo på en måte en opplevelse da, siden man kjenner jo ikke alle som man begynner i, og så. Sånn som nå, jeg kjente jo ikke Selma når jeg startet, men vi har jo blitt veldig god venner. Det er helt klart at det er en fordel at vi fikk vite klassen en uke før, for det gjør at man begynner å liksom undersøke litt på sosiale medier og kanskje snakke litt på Snapchat og få litt kontakt før man starter, og det gjør at man blir veldig mye tryggere. Ja, så dere kjente ikke hverandre fra før? Nei. Nei. Vi begynte å prate på Snap da, ja. Noen dager før. Ja, men så bra. Men da virker det som dere har vært fornøyd da. Ja. Dere synes det gikk greit å velge matte, og for det er jo et av de fagene dere måtte velge. Ja, eller liksom, du kan jo velge T-matte, og så kan du heller bare gå ned til T-matte hvis det er for vanskelig, og det er ikke noe kleint å gå ned, eller du vil ikke bli sett på som dum hvis du går fra T til P, siden T-matten er veldig vanskelig. Veldig vanskelig. Så det kommer til å gå helt fint. Ja.
Nei, men det bra. Er det noe mer dere vil uttrykke om overgangen? Nei. Det kanskje at man trenger ikke grue seg så mye som man gjør. Nei. For det går egentlig veldig fint. Og det at alt er så mye mer individuelt og selvstendig, det gjør at du føler deg mye mer voksen med en gang du starter på videregående. Ja. Og selv om du ikke starter med bestevennina di i klassen, så får du for eksempel nye bestevenniner. Mm. Og nye venner, og du beholder jo fortsatt det gamle. Mm. Så det er jo bare et vinn, på en måte. Bra. Her ser du faktisk et bilde av oss tre da, som har sittet og snakket litt. Vi er de tre rådgiverne. I tillegg så har vi på Eiker, er vi så heldige å ha helsesøster som er her hver dag. Og så har vi en NAV-veileder som er her to halvdager i uka, i inneværende år i alle fall. Og siden dere ikke får besøkt skolen nå, så skal dere få se en del bilder fra skolen. Og så håper vi jo da selvfølgelig at vi ser mange av dere, at dere søker hit og får lyst til å begynne her neste skoleår.